I dag skal vi spille et gøyalt drittspill! Og hvem har tatt med det drittspillet i dag? Chris. Vi har vært yes, vi har vært... hva var det vi har jobbet? Ja, vi har spilt mye rart i hvert fall. Vi har spilt mye rart, ja, og tydeligvis skal vi gjøre det i dag også. Eller hva, lille deer? Skal du starte å spille? Skal jeg starte å spille? Der er planeten vår. Planeten vår som vi lever på. Og vi skal til Australia. Oi, jeg kan hoppe, veldig høyt. Jeg kan bashe. Vi gjør det dårlig! Oi, du sparket han fyren i ballene. Vi har noen dager! En hest? Kan du ri hesten som en deer? Nei! Vi har noen dager! Gå helt pistolen! Jeg skal ha pistolen. Dere er det mest badass! Alle dager! Chaos and destruction! Oi, politi... No! Politimenn, eller? Nei, det ser vi på! Å nei, vår verste fiende! Dere er meg. Det er politi... Du, ja! Nei, jeg skal begynne! Hold deg unna meg! Ikke kom et skritt nærmere! Du, bilen, jeg skjønner ikke hvem som kjører det. Nei! Vi slår politiet! Sier jo politiet. Går vi lenger inn i byen da? Tror du vi kan svømme? Vi løper på vann! Fort at den springer på vann, ja. Hei! Se den! Koalaen springer på det bygget! Tror du vi kan klatre opp dit? Ja. Kan jeg klatre? Nei, det er alt. Jeg håper vi får høyere disaster-level. Nei, dear disaster-level. Ja. Hå! Nei, det er helt en pistol. What?! Kom igjen i bilen. Jeg viser! Håla meg igjen! Oi, men sammen! Du må ikke ha pisbjørnene, men det er utrydningsruer! Alt i denne byen er utrydningsruer. Oi. Granata! Fullstendig kaos og mayhem! Oh my god, the bunny! Men den gunneren der har jeg lyst på. Earwalker! Shit, alle sevene kommer bortover vannet. Og isbjørnene. Hvorfor føler du å ta med deg en sev? Ja. Jeg skal gi den til koalaen. Det må jo være det ultimate onde å gjøre, å skyte koalaen, hvis det ikke var lov. Ja! Ja! Men det må jo være målet vårt, å prøve å bli sterke nok til å ta ham. Du tok jo halve, da. Ja, fordi vi hadde sterke nok våpen. Så hvis vi klarer å få DSS level A, så har vi bra nok våpen til å klare å ta koalaen. Kom igjen. Det var crazy. Det var kult. Har du det? Say hi! Terrify! Oh, vi dodged! Wow! Boobidi boobi. Terrify. Terrify. Ja! Så du hører han blir på lager? Ja. Begynner å ødelegge ting, så gjør du det. Ja, det er det! Jeg springer inn, jeg springer inn! Naruto! Nå vet du. Det er... En hund! Doggy! Nei, en politihund! Ja, good boy. Han kommer med... Special squad. Han lagde mer! Er det han som er bossen? Er det? Dog! Han er svær, da! He's a big dog. Ja. Men det er bra, nå har vi... En AK! Oi! Oi! Han har med seg... Det er hele politikonget! Ja. Vi skal jo se flammen! Nei! De er fødder! Nei!
What? Doggo! Er det andre enn meg? Ja. Oi, han der var jo crazy. Du må ta litt og litt. Oh, ja, du tar en og en del, ja. Lett å starte med denne sauen. Ja, da klarer han ikke å stå på dem. Deer. Ser du den deer-knapp? Oi. Kanskje du kan løpe opp på armen sin? Ja! Løp som vinden, Victor! Løp! Det er jo ganske ekkelt. Ah! Det var nesten. Nei, høyreklikk. Der. Tror du ikke det er... Åh! Ja! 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 Sprengte han i dag, ja! Yes! Nå er det bare meg og bikkjemannen igjen! Ja! You defeated the cops! Oh, I'm sorry, my dear, sweet little friend! Oh. Men nå har du jo masse våpen, så kanskje du kan... Var det et samuraisverd? Ja, nei! What?! Hund? Hund! Ta med hunden! Åh, helt hunden! Hvor er han? Hvor slang jeg fra meg, han? Hvor slang han fra deg? Ja, det var jo en team, det ringer! Ja. Så må du stå der. Åh! Wow! Wow, det funket! Det funket. Ok, den er nede. Og så... Hvordan ble han så stor? Kanskje vi også kan bli så store? Hva skjedde nå? Ah! Får vi så fort igjen, Anders? Oh. Vi har åpnet teleport! Travel through time! Ah, ja! Yes. Kjør på! Et svart tull! Nei, dette er fremtiden. Skal vi lage kaos i fremtiden? Ja, tydeligvis. Nei, det var flygende biler. Mm. Det er fremtiden, vet du. Deer! Nei, men se der! Hæ? Åh, det er stole! Vi kan bli sånn Tron! Hva er det? Det der? Åh, ja, det er bare en ny... Et gig! Oh my god. Er det den største gunneren? I verden? I am a gun! Åh, shit! Jeg tror jo at vi burde være sterke nok til å ta koalaene i den andre byen. Ja, men tror du vi kan gå tilbake nå? Jeg tror jeg mistet alt da, akkurat som at jeg mistet alt når jeg dro hit. Åja. Nei! Hei, hva skjer nå? Det er koalaen! Pass deg nå! Det levde han faktisk, han der! Ja! Jeg vet ikke jeg gjorde det! Jeg skjøt på! Jeg vil prøve igjen. Skal vi samle opp alt igjen? Ja! Hva er klokka? Halv fem. Ja, da gir vi oss. Ja. Sjukeste spillet jeg har vært borti. Hvis du synes det var gøy, så synes jeg at du skal legge inn en tommel opp. Det hadde vi satt veldig stor pris på. Ja. Vil dere at vi skal fortsette å spille Psycho Rare Spill? Abonner og kommenter på fellesskapsposten hvordan Psycho-spill vi skal prøve neste gang. Ja. Ja. Oi, da ble vi påkjørt. Ja. Det betyr at vi må gå. Ha det!